Aften serverer Per Sandberg øl. Vær en duggfri stals. Det tre år siden han forlot FRP. Se der. Nå spisser han budskapet til partiet Liberalistene. Har jeg vært kontroversiell før, så blir jeg sikkert kontroversiell nu i forhold til de andre partiene. Nå holder vi på å kvele staten, kvele næringslivet, kvele enkeltindividets frihet. Sandberg starter på nullpunktet når han tar opp kampen om velgerne. Jeg tror at majoriteten av norske folk skal være klar over det når vi kommer til valget, at det representerer fremtiden i norsk politikk, altså liberalistene. Jakobsen har mye til felles med ledende FRP-topper, mener Sandberg. Han representerer jo nesten det samme som Sylvi Listhaug, Per-Willy Amundsen og Tybring-Gjedde. Dette er jo nasjonalister, og så er det ikke noe negativt med nasjonalisme. Foruten at du bruker nasjonalismen iblandet en proteksjonisme, der at man tror at 5 millioner nordmenn er konge på haugen. Og FRP har blitt for lik andre partier, mener han. Fremskrittspartiet har blitt et sosialdemokratisk parti på mange måter. Fordi at alle skal ha ytelser. Medisiner skal bli gratis. Tannhelse skal bli gratis. Alt skal bli gratis. Noen skal betale dette. Vi er i ferd med å kjøre oss i grøfta på første klasse. Tybring-Gjedde har avslått å stille til intervju for å fremme sitt syn. Heller ikke partiledelsen stiller opp. Men det gjør derimot Sandberg med samboer. De som er liberalister vil sannsynligvis stemme opp her. Ja. Meget kloke ord.